Hei Tobias og hei Caroline. Nå skal dere øve på notene på Boogie Walk Drumming, som er et av de to slagverkensemblestykkene som vi skal ha, som vi skal spille på konserten på søndag. Og det dere trenger nå, det er rett og slett et par trommestikker. Og det er ikke så veldig nøye hva dere spiller på. Dere kan gjerne spille på låret deres, eller kanskje på en øvetromme, eller noe annet. Kanskje greit å spille på noe som ikke lager så mye lyd, for dere skal jo høre hva jeg sier òg. Og så skal dere òg høre på den lyden som ellers er på datamaskinen, for i bakgrunnen skal jeg nemlig spille av alle de andre stemmene. Slik at vi lærer oss å høre på de samtidig som vi øver på stemmen vår, for det er nemlig veldig viktig. Så nå skal vi gjøre det sånn at dere hører de andre stemmene i bakgrunnen. Og så skal jeg telle sammen med dere gjennom hele stykket. Og så skal dere spille stemma deres og øve på stemma. Og dere trenger ikke å øve gjennom alt sammen på en gang. Dere kan f.eks. øve et par linjer om gangen, og så stopper dere videoen, og så tar dere tilbake til start igjen. Og hvis dere ikke er litt i tvil på hvor dere er, så er det bare å se på hvor den blå markøren her er. Hvis dere ser at det er sånn en av notene, den første nota i andre takta er markert blå nå, og nå er andre pausa i eller to, det andre slaget i andre takta markert blått, og nå ser jeg at den der blå markøren flytter seg bortover. Nå er det de to taktene her som er blå markert, og det viser hvor vi er til enhver tid. Og så teller jeg samtidig med dere òg, da. Da setter vi i gang. Så nå bare teller jeg opp, og så begynner vi i første takta. En, to, tre, fire. Fire og en, to, tre, fire. En og to, tre, fire. En, to, tre, fire. To, tre, fire. En og to, tre, fire. En, to, tre, fire. To, tre, fire. Tre, to, tre, fire. En og to, tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre og fire og en, to, tre, fire. En, to, tre, fire. To, tre, fire. Tre, to, tre, fire. En og to og tre og fire. En, to, tre, fire. To, tre, fire. En. To og tre og fire og en, to, tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre og fire og en og to, tre og fire og en, to, tre, fire. En, to og tre, fire og en og to og tre og fire og en og to og tre og fire og en og to og tre og fire og en. To og tre og fire og en og to. Tre og fire og en. To og tre og fire. En og to. Tre og fire og en og to. Tre, fire og en. To og tre og fire og en. To og tre, fire og en. To, tre og fire. En og to. Tre og fire. En og to. Tre, fire. En, to, tre, fire. En, to, tre. Fire og en, to, tre. Fire og en, to, tre, fire. En, to, tre, fire. En og to og tre, fire. En og to og tre, fire. Ja, det var hele. Da er det bare å gå tilbake til begynnelsen hvis dere har lyst, og øve så mye dere orker, og kose dere. Og så vil jeg veldig gjerne at dere skal kikke grundig på det her, slik at når vi møtes på fredag, så er notene deres kjempeenkle å spille. Da ses vi på fredag. Ha det bra!